Jeg tror at den utviklingen du nå har i Hamar, den vil næringslivet oppdage. Og min erfaring er at dette er et godt sted å være. Det er mange flinke folk her. Nei, jeg opplever at hedmarkingen er en person med mye guts. Bare dette at dere er verdens beste på bioteknologi innenfor landbruk. Dere har en av de største bedriftene i Norge, altså Norsk Tipping her. Dere har Helse Sør-Øst her. Dere har så mye gull her på dette stedet at det er av og til bare å være takknemlig å se det og videreforedle det dere har. Det man tegner seg selv som sendrektige, det ikke stemmer. Her er det vilje til å handle, vilje til å stå på, legger seg frem på. Disse gutta ligger jo langt ut på skituppene begge to. Ja, vi synes jo det er spennende at aktører som Morgenstjernen, som driver i mange byer, synes det er interessant å investere i Hamar. Det tror vi er veldig bra. Også for verdiutviklingen for våre eiendommer over tid, men ikke minst for Hamar som by da. Og dette at det blir investert i Hamar by nå, det tror vi er helt avgjørende for at vi skal ta kommandoen nordfra.